Oi der. Retning mot venstre. Kjøring ut av Sierra. Trangt som fy. Retning venstre. Ja, du skal opp etter den der bilen. Herregud, hva fuck. Se her. Det går lett for. Lady. Herregud, alle kjører på. Så det er mye gamle folk. Ikke gamle. Ikke trøtt. Det er nesten uten. Ja, han begynner å være med. Snu når det er mulig. Snu. Sinnssykt. Husker du hvor du skal kjøre nå? Jeg håper det. Hvorfor skal han det? Det er for han sa at kjør til venstre i stedet. Det er jo her vi skal kjøre. Ja. Jeg vet ikke hva er det hotellet du Han har? har sånn nykker der, at han er jo ikke til å stå. Men har du, er det hotellet du har lastet inn nå, eller? Athena? Ja. Ok. Da er det jo rart at de kommer med noe sånt. Ja, det er jo vi også. Feil informasjon. Ja. Her går det liksom strengt tatt diskutere om det er lov å kjøre, men det er kanskje ikke. Men du, vi har kjørt mot mange forbudsskilt. Vi er vant med det. Kommer vi ned mot hotellet der vi overnatta første natta. Etter 80 meter ankomst. Ja, kan du skjønne hvorfor han skulle ha oss til å snu der oppe? Ankomst. Det er ikke enda Kanskje ankomst. det. Her er Hotel Athena. Ja, Lonsen. Var det her du kjørte mot rødt da? Fikk Her har vi kjeft? kjørt mot rødt, og ja, det Fikk du kjeft? fikk jeg kjeft hos en gammel mann. Yes, der ble det grønt. Her kom jeg opp, og han kom ned. Ja, og ikke sant, kan du skjønne det hvis han kom i fart her? Her skulle jeg kjørt ut her, så ventet jeg ikke på rød pil. Du venter ikke på grønt. Ja, grønn pil. Ja, Sånn. nei, men nå er vi jo berga. Forhåpentligvis. Whoops! Skap! Det er påkjørt. Du skal ikke begynne å rote med den der midt inn i... Jo, man kjørte man ikke fort uansett. Etter 100 meter, sving til høyre. Deretter, sving til høyre. Jesus. Jeg tror ikke jeg tør å filme mer. Sving til høyre.